hjertet. Og så skal de kappe ut komponenter som skal legges på platen på best mulig måte. Slik at vi minst mulig bortkastet kapp. Platene er i denne forenkte oppgaven i desimeter. Men de bruker altså desimeter her, mens i virkeligheten er millimeter. Det gjør at de må ha litt annen løsning. Ok, vi skal utnytte disse platene best mulig. Før brukte de standardprogram på kapping, laget ut fra produksjonen av store serier, så de visste for eksempel at senger og bokhyller de kunne utnytte de samme finerplatene. Og hvis de la bokhyll ved siden av sengene, så gikk det opp med platene. Men nå tillater bedriften kundespesifiserte produkter, det vil si at kundene spesifiserer hvor brede sengene skal være, eller hvor dype bokhyller skal være, og da kan ikke du lenger ha standard. Løsningen blir at datamaskinen lager program på å kappe platene ut fra akkurat det som skal kappes i øyeblikket. Så de programmene blir generert, brukt og så slettet etterpå. Vi har en tabell med komponenter, der hver komponent er identifisert med en identifikator. Vi gjør det enkelt her altså. Vi har en tabell. Sånn ut. Vi har lengde og bredde og beregnet areal for hver enkelt komponent, og så er den identifisert da med et tegn. Det her er selvfølgelig bare en forenkling. I virkeligheten er komponenten beskrevet som en sengebunn eller sengeside eller et eller annet. Men vi gjør det enkelt fordi at vi skal ha, i stedet for å lage et grafisk program på output som vi måtte lage, så skal vi her gi output på mye enkelt. Her er tabellen output skal gjøre på denne måten her. Her har vi en plate, og komponent identifisert med et og-tegn skal ligge her. Komponenten med C-tegn skal ligge her. H-tegn her, og så videre nedover. Her har vi alle platene lagt ut med komponenter med forskjellige tegn. Og så har vi vel punktum, tror jeg brukes for ubrukte ting. Nei, minustegn. Det er det som ikke er i bruk. Så siste plate her ser vi har dårlig utnyttelse av, men de andre har vi ganske god utnyttelse av. Vi har litt svinn her noen steder, men stort sett. Så minustegn bruker vi for å fortelle at platen er ikke brukt. Vi ser hvorfor jeg valgte disse her identifisering komponenten med tegn. Det er bare for å kunne lage den her enkle oppgiftsarbeid. Men jeg gjør det her i virkeligheten, som jeg har grafisk som tegner opp dette her. Yes, vi går videre i vår PowerPoint. Så hver komponent er identifisert med en identifikator, som i vårt tilfelle er 0-9, A til Å, A til store små bokstaver, og når det er færre enn 68 komponenter, så har vi da en ny identifikator. Men det er bare for å forenkle. Vi har lengde og bredde i skal vi vise hvordan komponentene kan legges ut på sånn 12x24 plater. Så vi må representere platen. Vi definerer den her som en matrise på 12x24. Da har vi gjort noe lurt. Ja, altså egentlig 20, ja. Det blir det. 12x24, det blir sånn det da. Men egentlig er det 24x12 vi har, så jeg tror vi heller skal si det. Det er 24 rader og 12 kolonner. Og hvis denne her, dette biten her, 1x1,
desimeter er opptatt av komponent A, så skriver vi en A her. Så A vil i det tilfellet her være noe som 2 ganger 2 desimeter. Vi bruker da det hjørnet av platen til det. Hvert element på platen legges inn til minus og forteller at elementet er ledig. Så da vil alt annet være minus her hvis vi bare har lagt ut denne ene komponenten. Yes. Metoden. Ta første komponent i listen og legg denne på første plate. Om det ikke er plass, så forsøker vi komponenten på høykant. La oss si at vi har bare litt plass igjen på platen nederst her. Og vi har en komponent som ser sånn ut. B, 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 B. Og så ser vi at alt det her er oppfylt. Det er ikke det ledige plass lenger. Men hvis vi forsøker å legge ut her B, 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 så oppdager vi at vi kommer utenfor. Da forsøker vi å legge den andre veien, og det vil gå veldig bra. B, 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 B. Vi skal forsøke å legge platene begge veier. I praksis så går det bare av og til. Hvis du har sånn en laminat som vi har her, det er et retningsbestemt laminat, og da kan du ikke snu komponenten. For det vil se rart ut hvis noen bord går på tvers og noen bord går på langs. Men hvis det er rent ensfarget laminat, så kan vi gjøre det. Så det må vi håndtere i virkeligheten. Hvis ikke vi får plass på den platen her, så ser vi på neste plate. Eller neste, eller neste. Så vi forsøker alltid fra starten av. Og hvis vi så ikke får plass, så må vi lage en ny plate. Vi starter alltid fra starten av med én plate. Får ikke vi plass på den, vel, da må vi lage en plate til. Men en ny komponent kan jo hende vi klarer å lure inn på den første platen, for den kan være mindre enn den andre. Så vi bygger opp plate ettersom behovet er det. Nå når vi har denne enkle måten med bokstav, så visualiserer vi hvordan vi har brukt platen. Og her har vi altså ledig plass. Men det kan jo hende at hvis vi kommer inn med en stor komponent, får ikke plass her, går på neste plate eller på en ny. Men så kommer vi med en bitte liten komponent, og den kan jo få plass her. Ja, vi kan, når vi skal ha test, så må vi taste inn noen data om komponenter. Og jeg har laget da det her automatisk ved hjelp av den random funksjonen som vi har brukt før. Og formelen makslengde minus min lengde på plata pluss min lengde, og så trekker vi et tall mellom 0 og 1, og så får vi da en lengde, og så gjør vi det samme på bredd. Men det skal ikke vi se på nå, for det har vi gjort før. Sortering, vi går ut fra at det smarteste å legge ut de største platebitene først. Ikke det er smart å legge ut de største først, og så ta de mindre etterpå. Hvis du legger ut de største først, vil de kanskje gå på hele plata, så blir det små mellomrom igjen, men de kan du dytte ut mindre komponenter på. Så vi beregner areal på hver plate, og sorterer på det her i aksess. Og så gir det motsatte muligheten mer som et eksperiment. Men det er alltid smart å begynne med de store. Det her blir som å legge ut et puslespill. Noen rekkefølger utleier vil være bedre enn andre. En mulighet er å legge ut komponenten i alle mulige rekkefølger. Problemet er like mange kommunikasjoner. Hvis du har n komponenter, så får du n gang n minus 1 gang n minus 2 ganger 1. Det er n fakultet, det kan bli et høyt tall. I det programmet jeg har laget for Skift nå, så forsøker jeg å jeg finner ikke alle muligheter, men jeg forsøker å finne de fleste mulighetene. Så legger jeg ut de her komponentene flere ganger, og så velger jeg den løsningen som bruker minst plater.
Og det er slik at smarte løsninger kan utnytte platene bedre og redusere kraften. Så jeg sier vi kan forenkle, men for eksempel først legge ut store komponenter i forskjellige kombinasjoner, velge best løsning her, og så legge ut middelstore, og så videre. Vi får ikke en nødvendigvis optimal løsning, men det blir realiserbart innenfor rimelig tid. Så det er den jeg bruker. Jeg tar store, forsøker de forskjellige kombinasjoner, og så ser jeg den som bruker minst, og så tar jeg middels, og så til slutt de små. Men det er klart det beste ville vært å forsøke alle, men det har ikke vi datakraft til. Selv, altså, tenk om hvis vi har 1000 komponenter, som er ganske vanlige på skip nå, vi skal legge ut for en ordre. Så det er hvor mange muligheter gjør 1000 ganger 999, ganger 998, ganger 997, ganger 1. Vi ser at det blir et veldig høyt tall. Og selv om vi har raske datamaskiner, så er det tangs å takle det her. Vi har en million allerede her, 1000 ganger 1000. Da får vi en milliard her, så det er ikke tangs i havet. Så vi må finne for enkelt. Jeg har lagt tilsvarende program på Osøy, og der forsøker vi også å optimalisere. Så i forhold til sånn, å legge ut store ting først, så klarer vi å forbedre det. Og det gir ganske bra resultat, men vi klarer å bedre det med 25% ved å forsøke mange kombinasjoner. Men du kan ikke forsøke alle, det er det som er poeng. Men det er ikke sikkert at når du begrenser sånn som her, at du får en særlig mye dårligere løsning. På Osøy så jeg hadde litt av det samme problemet der, og da laget jeg en sånn ad hoc tilfeldig algoritme som optimaliserte, og da økte den med 15%, 15-17% i snitt. Da. Og så har vi en doktorgradsstudent som så på en ren sånn optimaliseringsmetode, hun klarte å få 5-10% ytterligere forbedring. Men det er klart at det betyr jo, i vårt tilfelle her, at du sparer pinerplater. Og det er jo mye penger i det, i tillegg at du slipper det her søppelproblemet. Så det er penger å spare på det her, og selv om det kan være komplekst å lage programmet, så går jo programmet om igjen, om igjen, om igjen. De programmene vi lager på Osø har gått der i 15 år, og det er klart at hvis du da tjener litt her og litt der, så blir det fort penger ut av det. Ja, vi må passe på at ingen komponent er større enn 12x24, det er den største platen vi har, og det sannsynligvis vil det være en feil hvis noen komponent er større enn det. Yes, det var bakgrunnen. Og så jeg tenkte, jeg skal ikke programmere her, vi skal mer se på hva vi har gjort. Ok. Lag komponenter, det var den første rutinen. Og her kan vi oppgi hvor mange komponenter vi vil ha. La oss si at vi skal ha 80. Lengde mellom 2 og 24 decimeter. Bredde mellom 1 og 12, det største. Så jeg har laget 8 komponenter og lagt inn i tabellen her. Noen er store, ser vi. 22 bruker hele plata. Noen er små. Hvordan virker det programmet her? Ok, vi har en del feilkontroll. Enkle greier. Og som feilkontroll har vi snakket om før, det er viktig. Hvorfor det? Jo, for hvis du tar feil her, så får brukeren en lengde. For eksempel at minimums lengde må være større enn du, hvis han oppgir et negativt tall. Eller null. Hvis du får lagt den verdien gå inn i programmet her, så blir det tull og rot i programmet, så ser det masse tull som ingen forstår noe av. Så det her er veldig viktig, at du alltid har en god feilkontroll. Alle mulige feil skal kunne ta, så det gjør jeg her. Så sletter jeg hele komponentlisten min. Hvorfor det? For jeg skal lage nye, selvfølgelig. Og så skal jeg lage 80 komponenter her. Og så lager jeg en ID. Og da lager jeg en
flytter jeg fra listen IDS, og den er deklarert her. Det er alle de komponentene, sant? Og det er en string, sånn som vi gjorde sist. Det er alle de identifikatoren som jeg kan tenke meg å bruke. For å identifisere disse her, komma, punktum, så hele. Så jeg bruker det bare som ID. I virkeligheten vil det som sagt være et komponentnavn, men det forenkler vi her. Så jeg tar den neste ID-en fra 1 til antall. Jeg håper jeg har 80 stykker her. Men jeg har maksbegrensning på 101, og det er det jeg har antallet her, så det går bra. Så tar jeg og trekker et tall mellom 0 og 1. Så ganger jeg med maks lengde på en, altså forskjell mellom maks og min, og så legger jeg til minimum. Vi kan jo se hva som skjer her. Det har vi gjort før. Ok, maks er 24, og minimum er 2. Så området her er 22. Så ganger med et tall som er mellom 0 og 1. Det største verdien jeg får er 22 her, og så legger jeg til 2, da er største verdi 24. Minste verdien jeg får her er tekstminimum som er 2. Det er når denne her er 0. Da blir dette 0, og så legger jeg til minus. Så det her gir meg en verdi mellom 2 og 24. Akkurat det vi vil ha. I dette tilfellet trekker vi, og vi får en verdi på 19. Den neste her gir oss verdi mellom 1 og 12. Vi trekker og får en bredde på 4. Og så lager vi det her i komponenten. Dette her har vi vært gjennom før. Dette er egentlig formelen for å beregne ut fra en sånn random. Så den returnerer 0 til 1. Og vi ser at det virker det her igjen 0. Så blir det 0. Da får vi minusverdi igjen. Yes. Hvis den er 1, så får vi maks minus min. Minus min, det er maks. Denne formelen dere kan ta med dere, for den kan være grei å ha. Så nå trekker jeg en verdi mellom 2 og 24, og her mellom 1 og 2. Nei, nå, hva gjør vi nå? Nå lager vi den tabellen, så her. Den tabellen komponenter. Ingen plassering enda, det har ikke vi sett på. Vi har laget den. Sånn, vi trekker lodd. Den er blitt 20, den er blitt 5, den er 23, den er 10, og så videre. Her har vi noen små nedi her, 4 og 3. Så vi trekker. Og vi sa jo her at vi skulle trekke mellom 2 og 24 og 1, så vi bare laget komponentene. Selvfølgelig, i et virkelig system vil ikke denne her finnes. Hvorfor ikke det? Jo, fordi at størrelsen på komponentene, den vil da komme fra de møbledesignene som skal brukes. Men vi må ha noen testdata, derfor lager jeg det. Jeg lager denne her. Det er de, sånn. Vi må jo, vi skal ha et program. Og dette programmet trenger en god del komponenter for å virke. Sånn, og vi skal teste det. Så nå lager jeg, har laget 80 komponenter. Eller beskrev 80 komponenter. Hver har en unik ID. Hver har en lengde, hver har en bredde. Og et area. Ja, hvert tegn representerer seg. Dette her kan være en side på en seng, og dette kan være et bord, og dette kan være en bokhylle. Sånn. Ja. Fordi at vi har ikke det systemet som genererer komponenter. Vi har hatt i det systemet jeg har laget, så har jeg et svært møbelsystem, og der de sier de skal inn i en seng eller et bord. Og så skal sengen ha mål og bord og mål, og da blir jo den komponenten generert ut fra det da. Jeg bare jukser. Ja. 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 Så det er bare for å ha noe å arbeide på. Jeg kunne ikke tastet inn det her. Det kan jeg gjerne gjøre. Men altså... Jo, det er alltid plass, for vi bare tar en ny plate. Ja, det eneste
litt mindre komponenter, fordi at ellers blir det ikke så interessant å prøve. Nei, det går fint da. Det er et godt poeng. Altså, i mitt system så kan vi finne to like komponenter som har forskjellig ID. Men det er ikke noe dumt det heller, for det kan jo hende at du har en komponent her som skal brukes både i bokhylle og som en del av et skap, for eksempel. Sånn. Men de har forskjellig ID. Men det jeg gjør i programmet, det er et veldig viktig poeng, det er at jeg summerer de opp. Og så sier jeg, hør her, du skal ikke ha en av den. Og en av den, du skal ha to av den her, men den ene skal til bokhylle, og den andre skal til skapet. For å aktivisere det. Så det vi har gjort nå er bare å ha noen testdata. Men som sagt, hadde vi hatt et fullt møbelsystem, ville dataene kommet fra ordrene vi har fått inn. Men vi må ha bare laget det. Nå skal vi gjøre det som er selve jobben. Ok, vi skal ta største areal først. Vi har en rutine, subsett og legger ut alle. Og her sier vi at vi skal søke på synkende areal, det vil si vi får de største. Ok, hva gjør legger ut alle? Jo, den velger komponentene. Order by rekkefølge, det er en inngående parameter her, det var enten order by areal, da blir de minste først, eller order by areal, det er SC, da blir de største. Og så gir vi feilmelding hvis lengde større enn 24 og bredde større enn 12. Det er egentlig unødvendig her. Hvorfor det? For vi har generert mellom 24 og 1. Vi kan ikke få noen som går utover det her. Da må det være feil i denne her programmet som lager komponenten. Og det her går gjennom hele komponentlisten, legger ut komponenter, det er videre den smarte rutinen da, og så skriver det ut resultatene i en og beregner utnyttelsesgrad og forteller oss det. Tekststilet så vi på i sted. Den ser sånn ut. Da vi har plate nummer 1, og her ligger komponenten og ned hit. Komponenten stor C ligger her, og så har vi fått plass til en H her. Men vi skal se på det her etter hvert. Det kunne kanskje vært artig å se på det her bit for bit. Slik at vi kunne sett etter hvert vi ser hva som egentlig skjer. Så vi tar det her, Ctrl X, resultat, så putter vi det inn i en prosedyre. Hvorfor gjør jeg det her? Jo, fordi at jeg har lyst til å lage resultatet etter hver eneste komponent. Slik at vi kan se hva som skjer. Very good.
komponentene, kaller legg ut, og så viser resultatet slik at vi kan se på hva som skjer underveis. Det er bare sånn forløpig. Den kan vi ta vekk senere. Gå gjennom det. Legg ut blir selvfølgelig en interessant prosedyre. Og den ligger her. Forsøk å finne plass på eksisterende plate. Vi får en ID inn her. Vi får en lengde og en bredde. Og hvor er platene mine? Jo, de har jeg deklarert her. Plater som en string. Så hva gjør legge ut? Jo, den går gjennom alle platene vi har til nå. Den øker jo med en hver gang. Vi ser at hvis det ikke er plass, så opprettes en ny plate her. Så skal vi finne plass på denne platen. Så det vi egentlig gjør her da, er at vi deler opp problemet. Her, nede, så går jeg gjennom hele listen og kaller legg ut. Så den skal finne plass til komponenten. Og her er komponenten, sier jeg, her er lengden, her er bredden. Vær så god, ta den og finn plass. Så ser vi på legg ut. Og det den gjør, den vet at det er et antall plater vi opprettet til nå, og forsøker å finne plass på dem. Hvis den ikke finner plass, så lager den en ny tom plate, og så legger den ut komponenten på den nye tomme platen. Så det vil alltid være plass, men det kan hende du bruker mange plater. Ok, nå skal vi lete gjennom alle platene. Vi leter alltid fra starten av. Hvorfor det? Jo, for vi startet med de store komponentene. Og så er på slutten kommer vi noen bittesmå, og da kan det hende at det er noen sånne tomrom som vi kan utnytte på første platen. Ja, så vi kommer med de minste siste, de skal vi lure innimellom. Så vi går fra start til slutt, og så skal vi finne plass. Og da har jeg igjen det komponentet her, det er noe som heter finn plass. Finn plass til denne her på plate N. ID-en er oppgitt her, og lengden og bredden oppgitt. Hvis han finner plass, så hopper vi ut. Da har han åpenbart lagt inn komponenten også på den platen. Hvis ikke, så forsøker han på høykant. Og det blir det samme som det, bare at B eller B bytter plass. Og hvis han finner plass på høykant, hurra, hopper ut ferdig med det. Men hvis han ikke finner plass på de platene som er opprettet nå, da lager han en ny plass. Så hele tiden at vi i stedet for å ha ett stort problem som gjør at vi får vondt i hodet, så løser vi det dekomponerende. Så nå har jeg her sagt, gå gjennom alle komponentene, men nå er jobben legge ut denne nye komponenten av det. Jeg tenker ikke på at det er 100 til, jeg tenker bare på denne ene. Og legg ut, gå opp hit. Vi vet at vi har et antall plater, og skal finne plass på en av de. Sånn. Er det plass? Riktig vei, eller på høykant, flott, ferdig med det. Hvis ikke, så må vi lage en ny plate. Ok, fin plass. Skal den finne plass på alle plater? Nei, den skal finne plass på plate. Det vi skal finne på plate N, vi skal gå gjennom alle rader, alle kolonner, og så skal vi finne et område som er ledig. Og det området er identifisert med et minus. Så her går jeg gjennom alle platene. Hvorfor tar jeg minus L pluss 1? Jo, for det er ingen vits. Si at jeg har det området her ledig da. Og så har jeg en ny komponent som ser sånn ut. Vil det fylle plass der? Nei. Så det ser jeg egentlig her. Det er ingen vits å lete her i det hele tatt, for det er ikke tre borte. Hvis denne hadde vært ledig, men vi hadde lagt ut noe annet her, så ville jeg lete herfra og borte, men jeg ville ikke finne ledig plass.
Så det er ingen vits å finne ledig plass utenfor platen. Ledig plass var inn platen. Derfor trekker jeg fra L og legger til 1 her. Det går aldri, selv på en tom plate, sier at jeg har masse ledig plass her. Så jeg vet jeg at hvis komponenten er 4 brei, så er det ingen vits å lete ut over det her. For her er bare 3 plasser, men jeg trenger 4 plasser til CC. Så her er det ingen vits å lete. Så derfor trekker jeg fra L og trekker fra 1. Tilsvarende på platebredden, jeg går gjennom alt. Og så sier du, ja, men hva med høykant? Ikke noe problem, det fikses de her nede, det. Så egentlig det å finne plass på høykant, det å finne plass på en komponent fra omvendte mål. Så det trenger vi tenke på her på fin plass. Vi skal ha plass til en komponent med lengde L og bredde B. Ok, nå spør jeg. Er plater av denne raden, denne kolonnen og denne platen har det et minustegn? Og hva hvis jeg har 0 plater? Oppretter jeg en første plate? Nei. Og hva hvis antall plater er lik 0? Altså de starter her. Da går jeg fra n lik 1 til 0. Den blir ikke kjørt. Da kaller jeg lag ny plate, så kanskje vi skal se på den. Øk antall plater med 1. Første gang fra 0 til 1. Så lager jeg et tredimensionalt array av dette her string-arrayet plater. Det første er lengde, det andre er bredde, og så er det antall plater. Og så går jeg på rad 1 til platelengde, og C 1 til platebredde. Så jeg lagt R-en, og nedover her 1 til plate 24, og C-en går fra 1 til 12. Og hva gjør jeg? Jeg setter inn minustegn over alt her. Minus, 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 minus. Jeg fyller opp en plate med minus. Hvorfor har jeg skrevet platelengde og platebredde? Jo, tilfelle at de finner på at de skal kjøpe noen andre plater, da kan jeg endre bare her. Ok, når jeg har gjort det her, så har jeg fått et 24 ganger 12 plate full av minus. Ok. Så skal vi se finne plass. Så legger vi ut på den tomme platen, den komponenten, første komponenten. Og den er L lang og B brei, og nå setter vi inn en ID på alt det her. Veldig enkelt. Vi bare legger inn komponenten rett på platen. Vi vet jo at det er plass på platen, den er helt tom. Yes, så det var første komponent. Det var ingen plater, vi laget en ny plate, initialiserte den nye platen til minustegn, og så legger vi ut komponenten. Og komponenten legger vi ut ved at vi putter en ID inn i de posisjonene. Yes, la oss si at vi tar neste komponent da, da kaller vi legg ut. Nå kommer vi opp hit. Og så har vi nå én plate. Finner vi plass på denne platen nummer 1, på denne her nye komponenten, vel, det skal fin plass finne ut, og det var denne her vi så på litt. Så nå går vi gjennom hele platen og leter. Hvis det står et minustegn i en posisjon, så er det håp om at vi finner plass. Men vi skal ta et eksempel. Her var den tomme platen med 12 kolonner og 24 rader. Og la oss si at den første komponenten var A, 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 A,
så en 4 ganger 3 komponent. La oss si at den neste komponenten vår heter B. Altså en 1, 2, 3, 4, 5 ganger 2 komponenter. Hva gjør vi nå? Jo, her står det at R skal gå fra 1 og C skal gå fra 1. Og så ser vi kalt den yes. Og så spør vi, er den posisjonen 1, 1 ledig? Det gjør vi her. Nei. Ok. I neste tar vi celle 2 ledig. Nei. Celle 3 ledig. Nei. Yes. Her står det minustegn. Nå er vi altså der. Flott. Vi har funnet en mulig plassering av den nye komponenten. Er det ledig her? Vel, da lager jeg en ny variabel som går fra R til R pluss L minus 1. Hva er L? Den er 5. Den skal gå fra denne her til R pluss L. Hva står det der? R er 1. L er 5. Og 1 pluss 5 er 6. Minus 1 er 5. Vi skal gå fra 1 til 5. Vi skal lete herfra til RR skal gå herfra til hit, og så har vi noe som heter CC, som skal gå herfra til hit. CC går her. Hva er det vi vil? Jo, jeg har nå definert det området her, et 2 ganger 5 område. Og så vil jeg gå gjennom hele det, og sjekke om det står minus overalt. Og står det minus overalt, da har jeg plass til den komponenten. Og i vårt tilfelle så ser vi det. Jeg leter altså gjennom det området der, med den og den. Og hvis det er forskjellig fra minus, så hopper jeg ut til nei. Dette er en go-to, og av og til må vi bruke den. Hva gjør jeg her? Jo, da må jeg lete videre på den C-en, for å se om jeg finner en annen plass. Men i vårt tilfelle så trenger ikke vi nei. For når vi går gjennom hele det der, så ender vi opp her. Det ledig plass. Og da gjør jeg om igjen det. I stedet for å gå gjennom det området og lete etter ledig plass, så legger jeg inn ID-en her. Så legger jeg inn B. Så nå ser flaten vår sånn ut. La oss si at neste komponent er C. En 2 ganger 3. Vel, vi leter her på denne platen. Og vi leter her. Men denne her er 2 ganger 3, så det er ingen vits å lete videre. Når den er opptatt, så gidder ikke vi sjekke den. Hvorfor ikke det? For det er jo ikke plass uansett til det her. Til 3 bortover her. Så leter vi her, leter vi her. Her finner vi en ledig plass. Flott. Og så sjekker vi på dette her 2 ganger 3 området, og vi ser at det er ledig overalt. Flott. Og så legger vi inn C her. Og sånn fortsetter vi. Så vi fyller opp denne platen her underveis. Og denne her gjør jobben. Så her har jeg brukt en label. Label kolon. Det er litt, det ser ikke pen ut, så du kommer helt bort i kanten her. Sånn ting. Vi får forsøke helst ikke bruke labeler. Men mitt problem her er at jeg vil hoppe ut. For jeg vet jo at det ikke var plass i den posisjonen her. Men så vil jeg samtidig gå og forsøke å finne en ledig plass. Jeg kunne tatt en exit for og en ny exit for, men det er ikke så enkelt. Så jeg hopper ut her. Hva
hva skjer? Jo, da går jeg opp her, og så leter jeg videre. Neste kolonn. Og hvis nå jeg lagt funnet plass og lagt inn platen, returnerer jeg true, ellers returnerer jeg false. Da har jeg forsøkt hele platen. Hva skjer hvis vi returnerer false? Vel, hvis det her var første platen, og vi returnerer false, så lager han en ny plate. Plate 2. Vi tar pause til hvert år, så skal vi kjøre det her sakte gjennom det her i neste time, og så har vi fikset den resultatgreien, så vi kan se på resultatet underveis hva som egentlig skjer. Vi må bare passe på å åpne og lukke denne filen hele tiden. Eller fikse den litt, for det vi kan, jeg tenkte vi kunne åpne og lukke filen, men vi kan jo egentlig skrive bare nedover i filen, men vi må likevel lukke den da. Nei, det er ingen vits, vi kan ha det sånn som vi har det nå. Yes, pause til kvart over.